And we all got drunk in Dublin City. Fall down, Billy. We all got drunk, and the most the pity and it's fall down, Billy O'Shea. We laid ourselves down Rogerson's Quay. Fall down, Billy. When we woke up, we were out to sea, and it's fall down, Billy O'Shea. And it's fall down, Billy. We're bound our way to America, and fall down, Billy O'Shea. Sailors, Captain dear, fall down, Billy. And a bit unhappy to be forced here, fall down, Billy O'Shea. The captain said, I got a cure for that, fall down, Billy. And heaven starts to know, so the captain, fall down, Billy O'Shea. And it's fall down, Billy. We're bound our way to America, fall down, Billy O'Shea. Up in a canvas sail, fall down, Billy. And we'll lower him gently over the rail. Fall down, Billy O'Shea. Tell it! Fall down, Billy. We're bound our way to America. Fall down, Billy O'Shea. Utrolig kjekt å ha dere med, og voldsomt kjekt å se at det kom så mye folk i kveld. Hjertelig velkommen til denne forestillingen som har kalt... Knut. Hæ? Kom. Hva er det nå? I midt i... Energi. Mer energi. Hva er det energi da? Nei, energi. Vi har snakket om dette. Er det... Tusen hjertelig. Hei! Hei! Now... Boys. Altså, det stemmer ikke liksom. Ok, en til Eddie da. Ja, prøv. Ja, det er bra. Prøv. Kom igjen. Tusen hjertelig. Now. Boys. Nei. Det er ikke, altså, det var bedre, men det er litt sånn bankmann. Bankmann? Ja, du er litt bankmann. Altså, noen kan... Kom. Okay. Det fatter ikke dårlig. Ja, da. Det er ikke skal vi se verdensmesteren her? Sånn, ja, nå skal du få lån. Det liksom, altså, du må liksom... Jeg kan prøve å vise. Jeg vet ikke om jeg klarer det så godt. Jo, men jeg skal prøve så godt jeg kan. Ja, men, så. Tusen hjertelig. Now. Ja! Boys. Der må du liksom, måtte du, ikke sant? Ja, der må du, for da tar de av. Okay. Vær så god. Ok, er det en sjanse til? Tusen hjertelig. Now.
Okej, okay, Parisi. Nina Westerlund-Li och Rune Bjerga. Tack! Rune, vi sätter oss ner i den här flotta sofaen här lite. Ja, det var... Jag lurer ju på, när folk har köpt biljetter till detta här, våra bästa historier, så tänker de, vad går det i det hela tatt när de hör att det ska vara en slags talkshow? Pröv att förklara grejer här. Nej, alltså det som vi tänkte då, det var ju att vi, alltså Nina och mig kommer här och fortäller liksom lite lögne goda historier som är glad i, sant? Så, lite sånt och sant? Och så tillade man oss också att vara lite allvarliga, men att man kan säga lite ting som är lite sån om vårt, så hur vi jobbar lite sån. Inte för mycket, men lite sån. Vi tar lite ner på det, ja. Sofa-grejer. Det tar vi i sofaen. Ja, och ja. Så tänker jag, talkshow, då må man ha reklame. Det är ju det vi lever av. Yes, ja. Och det vi ska göra idag, det är att dokker i publikum ska avgöra vem vi ska ha reklame för. Ja, ja. För dere ser ju ett nummer där borta. Du får lys på tavlor där borta. Lyser de opp det øyeblikket. Se der, det kan bare stå på. Det nummeret der, når finn fra mobilen under hele showet, så sender dere det firmanavnet dere har lyst at vi skal ta reklame på. Og dette høres veldig rart ut, men jeg skal prøve å gi et eksempel på hvordan dette her ser ut i praksis. Hvis jeg kan få et eller annet firmanavn her, bare si et eller annet, en eller annen. Kom igjen, si noe. Baugauto. Hæ? Baugauto. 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 Ok, Baugauto. Ok, då spelar vi lite erotisk reklammusik, för exempel. Vi tar den. Är du lite över snittet intresserad i bil och den slags? Kanske kan med Baugauto vara den som kan gnicka och gli på bilen din. Få lite energi i alla ledd och plötsligt vips! Så kör han fortare än han någon gång har gjort. Baugauto, kom in om där väl. Där liksom. Ja. Sånt tänkte. Så alltså folkens, det står numret mitt. Det är bara att sända in Kino så gör. Gör det. Med mitt i föreställningen med. Nu kära folk. Och herrans namn så är penaste. Är det Knut Nettla? Och herra, jag på tv nu. Nej, det är bara publiken. Nej, men då må jag stå denna vägen, för det är den bästa sidan mig. Är jag på tv, spör jag? Nej, du vet inte det. Nej. Nej, inte det. Men mer strängt att mitt i en föreställning här nu. Ja, men jag måste få spöra för nu och kärk. Vad i herrans namn gör du här då, hvis du inte är med på tv? Ja, det är ett gott spörsmål, men... Är du inte enig? Är det många här som lurar på det? Detsamma. Är detta för något där? Ja, herrans namn, för något dritt. Alltså, det begynner inte förra om en timme, så det kommer bara roa dere. Vet dere, okej. Nej, det är det galnaste alltså. Kära folk. Ska stilla klockor ikväll, vet du. Dere är klara över det. Så du kommer bara ta dem ro i natt, så ska man stilla klockor. Spännande. Ja, jag bara hoppas att de kvittar sig med hela dritten. Alltså. För jag hoppas att de bara behåller den sommartid. Är inte det bästa? Ja. Jag ska se dem vara upplagda. Har du gått åt det? Jag kommer se så jäkla mätt ut. Jag kan aldrig se på maket. Jeez, och det är det galnaste alltså. Så det där. Nej, säger så. Men det jag var snål, var det inte det? Det är dockan som slomåkan är. Jag tror mig själv lite tydligt, för jag tror inte de förstår mig. Du, är det dockan som slomåkan är? Ja. Ja, de är kämpesnål, de flinka att synga. Men det är inte enast det de är ju där. Jag menar inte att vara, men kör på detta här, det ser tjusigt, det brukar inte så mycket annat. Ja, men har du sett? Nej, då känner jag det. Jag vet inte, och kanske. Nej, då. Nej, men jag kan stå på, alltså för all del, för all del. Vet du, jag sätter peppare i. Är inte vart? Jag sätter peppare, det är inte sant. Alltså, denna jacka är så käcka.
När jag köpte den, och det är många folk också, jag har haft en god nytta av den. Men när jag köpte den här, så sa de att det var sån aldersjacka. Sant? Akkurat det kunde jag spart sig. Han blev dritvarm om sommaren, inte sant? Han gör ju det. Det är inte god heller, eh? Du hör, det kommer långt ner, Adde. Skicklig galen, alltså. Det, vet du, jag har varit plagt i sin januar, vet du. Fram och tillbaka, fram, men jag klagar. Jag är inte typisk att klaga. Jag är inte den typen som klagar, jag, alltså. Jag har varit genom ett smärta helvete, men jag klagar inte. Nej, och jag likar inte att snacka om sjukdom heller. Jag är inte den typen, jag ska snacka om sjukdom. Men jag kan bara fortälla dig, jag har haft allt. Jag har rätt och sett, alltså, jag har haft det mesta, alltså, men jag är inte den som klagar. Nej, vet du, kan sitta och präka om sjukdom. Nej, det är inte mig, alltså. Nej, då. Vet du vad, kan jag ska bara gå och skita skoet, så kommer jag ganska snart. Hon sa, men det börjar klockan 6, så må bara roa dig. Vet du inte hur jag ska gå en gång? Ska jag gå här, då? Har du sett allt detta kaos, då? Tjej, bevara mig, då. Vem är han andra, då? Är du något som vet det? Vad sa du? Ja, samma kan det vara. Jag känner 24, och jag har inte tänkt att bli känt med det heller. Ha det! Ja. Ja vel, Rune. Har dere sånne kvinnfolk sør for Boknafjorden nå? Ja, sånn er det overalt, og det er helt herligt. Det er jo det. Ja. Ja, det er. Apropos herligt, vi har et herligt publikum her i kveld. Du har stått på scenen utallige ganger opp gjennom årene. Har du noen sånne historier opp imot publikum? At det er noen som har respondert spesielt fra publikum, eller et eller annet som har skjedd i den... Vet du hva? Og nå tuller jeg ikke. Første jobben jeg hadde i år, det var her. Var det? I festiviteten på et lukket event. Kommer inn, og jeg har ikke kommet liksom, fram her engang. Liksom. Så det er alltid en i salen. Det tar aldri feil. Altid en, så hører jeg helt bak oss der. I fullt alvor, det er alltid en sånn. Jeg har låget med mor di! Hva skal du svare på sånt? Jeg blir liksom sånn, det er alltid en. Men jeg sa det akkurat sånn som det var. Vet du hva, det er siste gang du blir med på stand-up-show, far. Det er helt løg. Fullstendig løg. Og broren er jo ikke bitten bedre. Han onkel min, det er jo spesielt objekt i seg selv også. Han drar rundt i hele Norge og Sverige og har foredrag om trafikksikkerhet for skoleungdom. Så sitter han i rullestol. Så det han gjør da, han trilte seg helt forsiktig, veldig sånn rolig, så det skal se trist ut, med litt sånn trist bakgrunnsmusikk, inn på scenen, sant? Den slur rev, og så kikker, så ser han litt skøyen ut, sånn helt naturlig ut. Altså, han har, halva far sier, men har ikke haga. Det er jo helt opptatt av vedtatt. Så sitter han der og ser på de helt til de svageste og begynner å grine, selvfølgelig. Og så sier han, så gale kan det faktisk gå. Men det de ikke vet, at han ble født sånn. Det er litt av en luring, ser du. Det er jækla frekt. Men jeg har fått masse positivt av sånne kjekke folk som var på forestillinger, og det gjør vi. Og jeg husker en som... Det var en tekstmelding som tikket inn, det var så koselig. Det var sånn, hei Rune Bjerga, veldig gøy på forestillingen din i går. Frekker meg til å spørre, er du single, spørsmålstegn, sant? Og du blir liksom litt sånn, ja, la, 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 sant? Du gjør det. Hilsen Atle Aalgaard. Så det er all slags greier, egentlig. For eksempel så ringde jeg, den glemmer jeg jo ikke, da ringde jeg en dame, nå skal jeg ikke baka den inn, den historien, for det var sånn. Jeg satt hjemme, klokka var 11 en fredagskveld, så kommer der en dame på telefonen. Jeg skal ikke si hva hun heter, men la oss si hun heter Tove og var fra Sola. Så sier hun sånn, hei, Rolvega. Hun var det jeg kaller fra der vi kommer, droltedridas, vil jeg kalle hun. Så jeg er Rolvega. Ja, sier jeg. Du, jeg har en mann, han blir 50 år, så lurer jeg på om du kan være min gave til han i hans 50-årsdag. Skriver gaven til mannen din, sier jeg. Ja, jeg synes det er en god idé. Så sier jeg, ok, så ble jeg menig om detaljer, sant? Og så la meg på. Så fikk jeg så sykt dårlig samvittighet dagen etterpå, for jeg tenkte, jeg må ringe henne opp igjen, hun var jo kjedru.
Det var det hun ikke var. Så ringer jeg om morgenen, klokka 10 cirka. Da var samtalen sånn. Hei, det Rune Bjerga som ringer. Ok. Du ringte meg I går og spurte om... Ja, hva var det da? Jeg vet ikke hva er det man har snakket om. Du spurte om jeg kunne være gaven til din mann I hans 50-årsdag. Vet du hva? Det husker ikke jeg en drit av. Men jeg synes det var en god idé, så det synes jeg vi skal gjøre. Så. Så kom jeg der. Og de var cirka 100 mann, og jeg holdt på med sånn, ja, stand-up I en 20 minutter kanskje. Alle lo, humret litt eller smilte litt og var med på en måte. Utenom en. Altså han jeg var gaven til, han lo ikke en gang. Ikke en gang. Så jeg mann nok, så etter show så gikk jeg bort til han, så sa jeg faktisk, du, jeg så at du gjerne ikke lo så mye, kunne gjort noe annerledes eller noe sånt. Og den tilbakemeldingen, det det ærligeste jeg har fått I trynet mitt noensinne. Så han sa det så alle hørte det også. Ja, ja, kunne vel heller tenkt meg noe fra Klas Olsson. Du kjenner de der altså. Og siden du spør Knut, den aller verste jobben noensinne skal jeg bare ta kjapt, jeg blir spurt, og siden det nærmer seg påsken, en påskaft, når man har stand-up på Åna kretsfengsel for fangene. Det var 45 fanger, jeg forstod 30% og mer hadde drept noen, så var det meg på scenen, og 3 vakter kun. Kan dere tenke dere hvor lite redd jeg var den dagen der? Så hadde jeg planlagt hva jeg skulle åpne med, så går jeg opp på scenen, tenkte jeg det synet med mennesker som sitter og ser på deg der. Så sier jeg, og jeg hadde planlagt det, så sier jeg, ja vel, hvorfor sitter jeg inne her når alt håpet ute? Du, jeg har aldri fått så lite respons I hele mitt liv. Og så kjørte jeg på litt, så ble de surere og surere, surere enn ene fangevokter, og sånn, og bare sånn, bare kom ned liksom. Så kom jeg ned, og så kommer der en bort til meg da, som ikke født I Sandøy, for å si det sånn. Så sa han, du, det der det, greiene dine, var ikke morsomt. Den eneste vitsen her, det du vits. Og da lo de noe helt sinnssykt, for å si det sånn. Og så ble jeg så forbannet, fordi at jeg hadde satt av påskaften min til å gjøre dette her, og jeg hadde giret meg opp, jeg var snille med dem. Så jeg, vet du hva, jeg tende I bånd, så vet du hva, de tatuerte fengselstrynet der du står, sa jeg. Det meg eller at jeg såg opp en smell om å ligge på 3 kvadratmeter stort soverom der og legge seg klokka 9:30 som en liten dredunge? Jeg ble så forbannet, ser du. Det meg eller at jeg som må stå I dusjen der og klemme igjen kinkene I tilfelle en av de der fangekollegaene dine har lyst på litt kos I spetakkelfjør og si. Jeg ble så forbannet. Sant? Når du kommer ut av matten nå, da kan du komme opp en forestilling med meg, så kan du fortsatt se om du synes jeg en vits for å si det sånn. Så pikker han meg I skulderen, han vakten, så sier han, du Bjerga, han slipper ut I neste uke, han. Ikke bli komiker.